Du får aldri fred. Du kobler jo aldri av. Sant? Det er den motoren som bare går og går og går og går. Min tvangslidelse var jo frykt for bakterier. Alt rundt meg var ekkelt, så jeg vasket og desinfiserte. Og vasket og desinfiserte og vasket. Selv om jeg for eksempel skulle bare rydde gangen, sendte jeg opp mot at jeg måtte vaske alle vinduene. Vi bodde i et hus på 500 kvadrat. Det var 60 vinduer hvis jeg tok dem på utsiden og på innsiden. Disse ritualene må jo gjøres i den rekkefølgen de skal være i. Sant? Det tok all tid. Jeg kunne ikke hjelpe ungene med lekser, fordi at jeg var ikke ferdig med ritualene mine. Jeg kunne ikke si god natt til dem så mange ganger. De måtte legge seg selv, for jeg var ikke ferdig. Jeg kunne ikke avbryte, fordi at hvis jeg avbrøt, så måtte jeg begynne på nytt igjen der jeg ble aldri ferdig. Det er grufullt. Det første du gjorde når du kom inn forbi døren, det var å sette kofferten på et teppe, og så var det å kle av seg omtrent klærne før du var kommet til huset. Sant? Og det er jo klart at det gjør noe med alle sammen. Når ungene kom hjem fra skolen, så vi hadde et sånt teppe med ytterdøren, og der var det forbudt å egentlig tråkke over det teppet. Da. Det var litt vanskelig å kunne forklare det til vennene, for jeg ville liksom ikke forklare det. Det eneste jeg tenkte bare, nå må du ta det sokken igjen. Det var liksom det eneste som kom ut av meg når vi kom inn i huset. Jeg ble veldig mye latterliggjort, og det var ikke fordi at folk var slem, men det var fordi at folk ikke forsto at dette var en veldig alvorlig lidelse, så de så jo bare galskapen jeg holdt på med. Etter hvert så du skjønner at det du gjør er veldig irrasjonelt, så i hvert fall jeg prøvde å skjule det. Hvis vi gjerne hadde helgebesøk, så ventet, lå jeg våken til alle var sovnet, så jeg kunne vaske skjul om natten, for eksempel. Jeg så ikke det at hun var syk. Det var ikke sånn at okay, hun har feber, eller hun har vondt i en rygg, eller noe sånt. Det var så uklart. Jeg klarte ikke å sette noe på det. Jeg følte det at hun satt meg oss til side. Det er en gradvis utvikling. Jeg kan ikke huske hvor tid jeg fikk OCD. Jeg vet at jeg har hatt i hvert fall i 9 år. Men jeg har alltid vært veldig ryddig og alltid hatt alt i orden. Sånn at når dette begynte å eskalere, det er egentlig veldig vanskelig å si, fordi at det kommer veldig gradvis. Og plutselig en dag så står du der, og så skal du brette klær, og så tar det 7 timer, fordi at det er 300 ting som er nødt til å gjøres før du kan brette sammen de 2 buksene som ligger på vaskerommet.